Thea, skal vi ha med stoler? En liten drøm skal snart gå i oppfyllelse. Men du trenger ikke å ta med fiolin ennå. Vi kan ikke bli utstått inn med deg, mitt er ødelagt. Er det ødelagt? Ja, denne delen her er ødelagt, den bare glir ned. Oi! Sammen med sin bestevenninne Thea Celine skal 11 år gamle Anna Emilie spille fiolin sammen med en av Norges mest populære popstjerner. Kribler skikkelig. Jeg bare venter i morgen. Hvorfor kribler du da? Fordi jeg gruer meg og gleder meg. Jeg ble tvunget, men så syntes jeg det ble gøy. Tvunget av hvem da? Mamma. Sin mormor spilte fiolin, og mamma spilte trompet. Så da skulle jeg også spille noe. Mm. Nå har han kommet. Hvem da? Alexander Rybak. I flere måneder har hun niøvd til dagens konsert, så selv en verdensstjerne lar seg imponere. 3 timer hver dag. Kødder du? High five. Der er vi et geni. Etter Grand Prix-suksessen i 2006 har Alexander Rybak reist rundt til mange av landets musikkskoler for å holde konsert sammen. I Vestfossen er det 60 unge musikere å holde styr på. Jeg visste ikke at det var så mange som er med i det orkestret. Så det er mange å holde styr på, men det er himla gøy.